Hva har egentlig skjedd med deg? Ja, jeg ble jo taklet bakfra av en, hvor vi kommer ut over sånn et hopp, og så rammer han mitt styr mens jeg henger i luften. Og så legger jeg der bare. Hvordan har egentlig turen din vært over fjellet? Ja, den har vært hård. Det har vært riktig hård, synes jeg. Men meget bedre enn siste år. Siste år var det riktig koldt, og der frøs jeg meget. Det har jeg ikke gjort i år. Hvordan var forholdene? Okay. Det var faktisk okay. Det var litt tåget opp, opp i fjellet. Men ja, det har vært en fin birkebeiner i år. Hvordan er det du legger opp treninga? Unnskyld? Hvordan er det du legger opp treninga? Hvordan jeg har trenet? Ja. Eller, ja, jeg trener mest på racercykel på landevej. Og jeg forsøger at træne meget. Har du tænkt at delta næste år? Det kan du tro. Jeg er nødt til at bygge en ny cykel og så komme tilbage til næste år.